God morgen. Het her vi kommasetting og te. Hygg. Ma god halja anden, ikkje god, halja anden, Men han øyder god halja anden. Til hans navn, hvis du vet hava god feir, eller god feirin, vi hava god son, og vi hava god halja andan. Ikkje god høylaver ande. Ta nok til å sia. Han ikkje høylaver ande, han halja anden. Og det bare øynastas i teksten og i Bibelen at det skriver halgur ande, eller høylaver ande, det i Gjerningen Apostlene og Nøyjan. Her er det nekker menn som man kan ha hørt om han. Her kjøpt av mening å skrive til. Og han sier vi tar, her var til tidsi og i møte halka andan, så han til tro på. Og tar søtte vi han, vi tar ikke så mye som hørst, hverst her veri nekkar halkur ande. Og her kunne det stegi hverst her veri nekkar høylaver ande. At det øynasta steg og i allar skriftene tar vi mening å skriva høylaver ande eller halkur ande. Han øyder halje anden alle ærestane. Til han øyn. Her stendur til dømes. Og ta Petra lagt sine hender av tår, kom halje anden av tår. Her skriver det alt sånn kom, jeg vet ikke om han skriver halje anden her, men han skriver øyla ofta bare høyla vår ande. Kom høyla vår ande av tår. Så det noe mystisk som flyter opp i luftene. Så han ikke en personer, du vet da. Men han en personer, og han god, halja anden. Han ikke god, halja anden. Så mener vi at så kom god, og han forresten høyla i anden. Hvis du skriver, hvis du avskildrer halja anden vid två komma her, så har teksten sagt, ma god, halja anden, Det vil si at god halja anden. Det han partvis, men det ikke det som sier, det ikke det som stender her. Hette personen god halja anden. Og det måste du kunne skriva. Det er samme som du skriver god feiren og god soneren. Så skriver du god halja anden. Så er det bare en at lytte døme om til at føres kommasetting, hun kan røye og renne. Hun vil ikke vird innan hesar baugar. Innan føres King James han ikke noe teknisettingar, regler og stavsetting og alt det høyla. Galdande. Hon hefur sine egne regler og lutar fyrir ankon. Det skal alt gjerist luta fyrir Jesu bøg, eller ikke hvert verst. Eller ikke hvert verst. Ja. Hostart var det å gjøre at høyre armgar arge og at han klakskingen, at han klonen i klaksvig, sitte og møsna om Adam og Evo, og de siterer troi brått, 8 ur skriftene, og 2 ur øren skriften som ikke aner hva det Og til å legge at holde ut fra ekstra bibelskon skriften, til å si bibelskon skriften, til å si skriften som utenfor Bibelen, mener jeg. Og forklare tingene så løs. Og så har man arge sier trutjar ferir. Jeg talte øyna fyr, 2 trutjar ferir. At gode tøktist Noa være rettlater med over til han var toleranter. Han tålsam.
Hon säger tolerantur. Han var inte tolerantur. Det är det som tycker Satans bispor Han tolerantur. Tålsemi ikke et bibelsfenomen, det sataniskt fenomen. Tålsemi til at du skal finna det i allen, og ikke hava ætnøkron. Og det ikke det som Noah var. Noah var en rattlate mavur. Noah gikk vi gode. Og Gud sier jo nå at det har vi funnet rattlatan i hesi att. Ja, jeg skal ikke si at jeg finner det på nå, men jeg vet at det er akkurat det som stender. Det har vi funnet rattlatan i hesi att. Ja. Jøren øysene var spilt framme for gode, og jøren var fyllt ved harskapet. Og god løyde at jørene, og så hun var spilt, til at alt kjøtt hei spilt sunn ved av jørene. Spilt sunn ved, spilt sunn av løy, det jingo krauk ut av løyer. Det var spilt, korrupt. Ja. Jeg løyde etter hver det stender at Noah var rattlater i herrans egen. Kom ikke nere av det, jeg vil ikke stryke under det enn. Her det. Genesis 6:8. Og Herren sier vi Noah, kom to og alt tog hus inn i ørskjena, til at te har vi seg rattvisan framme for mer i hesi att. Hva er det å være rattviser? Jo, han tro gode, han gikk vi gode, og han gjør det ratt. Vi til ljøse han har haft her er en launa, så er han fyllt, og i andan liva vi gode, og gjørst skudja ilt og gjørst ratt. Til ikke å være tålsamere armgararke, til alt annet enn det. Til alt annet enn det. Til å være politiske klauner, akkurat som Jekvann Frøriksson og til tjena til politiske skipane, og til få på, til fylke onkel manuale fra ES, sånn skulle indoktrinere folk. Jeg gløyper ikke en åre til taler. Sitter jeg ved et bårhald her som utdrag fra, og man hører til, så åpner munnen, og så avdriver jeg til denne grell og likner. Til denne grell og likner, øyne etter øyne. Og sier til vi hinne som sitter her, du er ikke Guds baden. Du er ikke et Guds baden. Du er en avfrelst teolog lært, et avfrelst teolog lært rautødd, av nærarver. Og der skal man ikke lust etter øyne året fra. Ja. Og god halde anden til en personer. Det er ikke god halde anden. Det er god halde anden. God halde anden. God the Holy Ghost. God the Holy Ghost. Her skriver det ikke God, the Holy Ghost. Så du klipper personen sunter. Og så kunne kommaregler være kommaregler. Jeg legger ikke ut ikke kommaregler. Så har du, hei bøkt, det er faktisk poengtjøysen her, hei bøkt meg under regler som høytninger har funnet på siste 130 årene. Godt seg nok den til devler. Så hei til
avvirka og preka og brøtt det som man egentlig vil sia i skriften, det som egentlig skriften sier. Hon klippt ting sundur som ikke øyre klippt sundur, og ting som øyre klippt sundur hadde fløtt saman. I stedet for nu fylgjer jeg en helt øren tankasette, her i tankar og strofer og setningar klippt etskildreie. Her endar hatta, her komma. Ikke mitt inn i ujasen her, og mitt inn i ujasen, og så flå endane saman. Nei. Nei. I røver ikke. Ansår bort. Ansår kubort. Og men så fylgst du reglen, så kunne akademikerne hitje etter sånn her og gjøre det stort blastempel. Jeg vet ikke hva nekker akademikere heldur nekker som helst. Jeg har ikke respekt for det. Og jeg heldur noen godfrøying av lorst enda nekker som helst. Jeg røver ikke. Jeg har respekt for det god, for hans allhalga åre, og det skal jeg heva, og det vi finner ikke. Av føreskål. Og til ørvus enn alt annet, til sitt egna gir, du måst legge deg til å lese henne, men du skilder henne. Du skilder henne vel. Jeg tror seg en mann for 3 minutter siden, han sier til hun løtt å lese. Hun ualmindelig løtt å lese, og han bruker bare henne. Og til det som jeg vet, hun løtt å lese. Og hun førisk, hun ikke uslensk. Hun heller ikke ensk og idøy. Hver setninger nu, hva skal man si, bløytur og brøytur, sånn at han fløyer som en førisk setninger, vi førisk en setningsoppbyggnaði, og til det som gjør til alle bøysene som han Så tar du ikke hørt hvert nekkar halgur ande vær til. Vi tar ikke så mye som hørt hvert tar vere nekkar halgur ande. At det øyneste sted han opunden. Øyneste sted. Jeg tar skriften ikke, jeg vet det. Men alle han det. Halgjanden. Og så vil jeg. Som tar tanto til herran så fasta og sier halgjanden. Fyltur vi halga andan Så man tok at tala fell halgjanden av teg som okkuna byrja vi. Yes. Men det skulle få kraft etter at halgjanden kommet av tikkun, og det skulle være med vittner bæg i Jerusalem, og i allar Judeo, og i Samario, og til åttasta part av gjørene. Og så året kom jeg ut av føreskånd, da heter Heilige Bibelen, Føreskånd King James, Jesuel.